Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode Ha med meg i dag. I dag så tenkte jeg at vi skulle spille The Sims 2, for det jo lørdag, og det betyr jo retrospill her med meg. Det første vi kan gjøre her å vanne den pengeplanta vår her. Der kommer det også regninger. Kan vi gå og hente posten der? Herregud, det var egentlig drøyt høyt. Der det var lydvolumen litt bedre, det var helt sjukt høyt hvis det her. Men kan du gå og høste simoleoner her? Det kommer litt mer penger inn der, og så går du på do etterpå. Og så tenker jeg, vi trenger ikke å dusje sånn nå i dag, men i regningen her, 38 simoleoner, easy peasy, kan vi gå og betale dem. Og der legger det. Nå kan du gå hit. Hvorfor skal du ut nå? Ok, gå hit. Seriously? Jeg vet egentlig ikke helt hva vi skal inn på her nå i dag. Jeg tror kanskje at jeg har lyst til å vente til regnen gir seg litt grann, og klokka ikke så veldig mye, så det liksom ikke så veldig mye å finne på her i riktig enda, så jeg tror nå kanskje at jeg bare klipper til vi finner på nå. Så det eneste vi egentlig mangler her nå, det den er knallrød på sosial. Så jeg tenker at vi ringer etter drosje. Jeg vet virkelig ikke hva som er forskjellen på drosje og transport. Å nei, nei! Herr kompiskanin kom! Herr kompiskanin jo en sånn NPC som kom når Simne, altså da, som dere så her, så jeg bare glemte helt av det. Så, men når Simne da ikke hadde vært sosial nok, så kom da Mr. kompiskanin for at vi da kunne snakke med dem. Hva det vi vil her? Lære tiltak mot brann, få farlighetspåk, poeng, lære megling for par og bli forelsket. Det jo det vi prøver å jobbe oss mot her. Jasmin? Det noen her vi kunne kanskje gått på og prøve å forelske oss i? Django, kanskje? Vi kan jo prøve å bli kjent med han. Hils på han. Sett pris på beundre. Det en vi klapper litt med her, eller? Det kan er matlaging, det kan er mekanikk, det kan er kreativitet. Okay. Okay, hva skjer her? Hvorfor får jeg ikke kroppspoeng? Kan vi prøve å gå og svømme lengder her? Kanskje vi får til det da? Ser virkelig ikke sånn ut altså. Ok, men da går du opp hit. Det er ikke mitt, så bare fortsette. Jeg tenker at vi kan prøve å bli kjent med han her også. Hils på Arman. Spør. Hva det du vil? Mitt ønske at Toril blir en streper. Var du bekymret for? Ha en dårlig samtale med Toril. Jeg tror veldig at han her er gift. Eller at han har barn. Skal vi se her. Altså, vi klaffer egentlig veldig bra med han. Men får jeg vite det på en måte? For jeg brant meg litt på deg forrige gang. Så da prøver jeg å bli kjent med han. Sånn at vi da kan se om vi kan få opp en sånn valg om at han er gift eller noe sånt nå. Jeg får jo ikke sett sånn som det synes vi er, vet du. Sånn hvem det er gift med og sånn. Ok, det virker som at det ble forelsket her. Men kan jeg spørre om han er gift? Ja. Der gikk han, så jeg tror kanskje at vi gjør det samme. Kan vi... herregud, den muse her er helt klikk i det spillet her. Altså, det er garantert på grunn av at jeg er vant med The Sims 4 muse eller The Sims 3 kamera. For det går alt så mye mer smudere. Vi skal hjem. Drosjen kommer straks. Supert. Ok, hva skjer nå? Hva skjer? Ok, weirdo. Det et eller annet hun der dreva. Hun ond da, så kan det være at det var et eller annet hun gjorde noe der. De ringer, skal du se hvem som ringer her. Klokka ett uansett, så det på tide å stå opp. Det var, I don't know who you are, det altså Kim Berge. Ok,
kan vi gå og høste semillioner, og så, oi, vi har ikke gode behov her nå. Så da går du først på do der, super, og så kan du gå og ta deg et bad etterpå, og så trenger du å spise litt. Det vi kunne gjort I dag, jo, vet du hva, gå og legg deg igjen etterpå. Og så kunne vi dratt ut på date med Armand, var det det han heter? Armand, ja. Nei, kan du gå og legge deg? Ok, det kan du tydeligvis ikke gjøre. Kan du gå og slappe av, da? Ok, vet du hva? Du... Ja, hun var såpass sulten. Men kan du bare da... Bare gå og hente noen rester, da. Greit. Og så kan du høste semillioner igjen etterpå. Sånn. Ok, da gikk jeg la seg igjen. Elina Fridag, hurra, det visste jeg. Jeg tenkte kanskje at vi kunne da be ut Armand på et eller annet her nå, så, oi, du, girl, stå opp. Kan du da ring, be meg på date? Og så tar vi da med Armand. Kjenner vi noen her som heter Toril? Fordi han drev å snakke om meg Toril hele tiden. Sara Solveig, nei, vi gjør ikke det. Vi kan, ja, vi drar på en felles tomt ved. Hører supert ut, ser deg da. Å, herregud, popper opp 1000 meldinger her. Det vi kan gjøre da, at det nesten ikke noen steder her vi kan dra på en fin date. Sentrumsparken høres bra ut. Høres supert ut, ser deg der, ikke kom for sent da. Drosjen kommer snart, nå må du kjøpe deg og se å komme deg til en felles tomt. Du må jo ikke la Armand vente, chill boy. Hvor, hæ? Hvor ble det deg? Jeg kan ikke tro at du lot meg stikken. Ikke prøv å ringe meg igjen, altså. Seriøst? Ja, altså, den teksten jeg kan bare dra, med tanke på at han ikke var interessert I det hele tatt. Det som kan være noe av årsaken da, til at Armand ble sånn, på grunn av at han da kanskje gift. Kan du gå og bruke den, og så kan du gå og vanne den. Kan du være sånn og bruke den? Høstsimulioner, hva skjedde her nå? Ok, det var noe som bare dyttet meg søppelbetta mi. Vi går og tar opp igjen den, sånn at du ikke får. Åh, Gud. Kan du spraye de der? Og så tar du og gjør rent der. Ok, seriøst? Armand, jeg har ikke ord for hva jeg tenker om deg akkurat nå. Vi skal vel på jobb igjen klokka 8 I dag, det skal vi. Så vi må prøve å få opp den der kroppsferdigheten. Seriøst! Armand! Ok, vi må slå opp med han der, altså. Det der går virkelig ikke. Seriously! Hils på Armand! Dumt at du hilser på han sånn der, for vi skal slå opp med han nå. Jeg vet ikke helt hvordan han gjør det. Kan vi ikke bare ta oss og sjekke han opp fullt, og så bare blir vi sammen, og så dumper vi han etterpå? Hold I hånden. Ok, han liker. Altså sånn, seriøst, jeg begynner veldig å tro på at han har ei kone også. Nei, vet du hva? Vi dropper og holder på med han der. Oi, vi har ikke gode behov nå, så vi må... Hva skjer? Hva det sånn der tankegrøn med bildet av hun I brand? Kan du gå på jobb? Men så følger med på overvåkningskameraene, ser Elina at noen går inn I heisen med en datamaskin. Hun vet at hun aldri har sett henne simmen før, men usikker på hva hun bør gjøre. Bør hun snakke til en mistenkelig person selv, eller ringe politiet? Vi kan prøve å snakke med dem selv. Mens Eline venter på at heisen skal komme ned til parkeringshuset, husker hun et nyhetsinnslag om en rekke tyverier fra firmaer I distriktet som har skjedd sent på kvelden. Dørene åpner seg. Eline snakker til den mistenkelige mannen og ber om å få se legitimasjon. Mannen gjør tegn til å ta frem lommeboken, men slipper i stedet datamaskinen og løper. Eline tar av mannen og fanger ham. Når politiet kommer, kan de fortelle at Elina har fanget sin store, stygge skurken, og anbefaler henne en jobb I politiet. Eline blir forfremmet til aspirant. Supert. Men altså, det jo litt sånn småproblematisk, for nå må vi jo opp på nivå 2 I styrket, og jeg får jo ikke til det I det hele tatt. Men Elina blitt forfremmet til aspirant. Du går på politiskolen, og begynnerlønnen brenner hull I uniformslommene.
Politiskolen som en kombinasjon av rekruttskole og høyskole, og kan være ganske slitsom, både fysisk og psykisk. Jobb med kroppsferdighetene dine, så du kan bestå eksamen og få en skikkelig jobb. Elina arbeider nå fra 9 til 15 og begynner i den nye jobben umiddelbart. Elina har tjent 448 millioner i dag og fikk en bonus på 896. Den greit. Da skal vi på jobb allerede om 6 timer. Vi snart oppe med energien, så det egentlig bare helt fint. Kan vi da ta oss og høste de her så fort hun våkner her nå? Da blir vi hentet om en time. Seriously? Jeg må få stengt inne det der den søppel der, altså, for det her funker ikke. Gå på jobben. Noen av aspirantene har tenkt å ta fri i ettermiddag og dra til byen for å ha det litt moro. De har spurt Elina om å være med, men hun er bekymret for en prestasjonsvurdering hun skal ha senere på dagen. Hun kan bli hjemme og lese i politihåndboka, eller gå ut for å bli kjent med de andre aspirantene. Jeg tenker at kanskje det beste er å gå ut for at du da ikke skal gå og tenke på det her hele tiden, men samtidig så kan det kanskje være greit å lese litt i politihåndboka, men vet du, vi går ut. På vei til byen får aspirantene øye på en gjeng med skumle bøller som ikke ser ut til å ha gode hensikter. Eline og aspirantene bestemmer seg for å stoppe og forhøre dem, men situasjonen utvikler seg i gal retning, så Eline forbereder seg på slagsmål. En av aspirantene gjør ikke annet enn å lage helikopterlyder med munnen, en annen later som han er med i en dårlig dubba kung fu film, og en tredje kommer farene inn på motorsykkel, men klarer ikke å kjøre syklen opp av hensiktsmessig plassert lasterampe og lande i noen kasser med gjenlemte salatoder. Altså, hæ? What? De ekte politifolkene snart på plass og redder situasjonen, men Elina fortsatt ganske rystet og mister et kroppspoeng. Det ganske fint at vi ikke hadde noen kroppspoeng i det hele tatt. Ok, det vi kan prøve for å få opp den her bodyskillen, altså kroppsferdigheten, å hoppe tau. Det burde funke. Der vet du, nå funker det. Elina har fått et kroppspoeng av å bruke hoppetauet. Supert! Der var den planta ferdig. Litt dumt, men ja. Vi finner den igjen. Kan du resirkulere den? Rolf Wall, kan vi hilse på han? Sett pris på beundre. Hvordan matcher vi med han? Det middels på han nå. Kan vi ta oss og snakke? Sladdere. Jeg tror han går der nå. Ja, det sovnet. I maten sin. Stakar! Men da vil jeg uansett få takk for meg nå her i dag, og jeg gleder meg veldig til fortsettelsen på The Sims 2 her. Så tusen takk for at du har sett på nok en episode med meg her i dag, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!